Hallo alle sammen, Captain Dimitar her nå, og velkommen tilbake igjen til Sioko FTB. Nå får jeg vondt i nakken igjen. Ok. Jeg er sånn som liker å lage litt effekter når jeg sier sånne ting. Ok, men da skal vi kjøre på igjen. Jeg drev og tenkte på at kanskje vi skulle begynne å søke om hvordan man kan lage til drill, kanskje. D-D-R-I-L-L, ikke det? Mining drill. Er det R man trykker på seg? Wow, vi trenger diamonds, ja. Ja, men det er så bra det at det er putsler diamonds. Ok, hvordan man lager dette her da? Lapis. Ok, vi dropper drill. Vi lager til, hva vi skal lage til da? Saw. Chainsaw. Hvordan man lager det da? Ok, det så litt lettere ut. Ok, det så veldig mer komplisert ut. Man trenger tydeligvis mye jern. Man trenger jern, og så steel plate. Hvordan man lager til steel plate da? Man må bruke bending maskin. Ok. Jeg tror vi skal begynne med noe veldig, veldig, veldig enkelt. Jeg vet at vi har en macerator. Nei, vi går bort og ser hva som er her borte. Fordi det er ikke vits å lage til unødvendig mye. Jeg vil heller kanskje... Altså, mye, altså, ikke kaste bort ressursene som samlet hittil, altså, det er jo ikke akkurat så veldig mye, men om at jeg kan lage til noe enkelt med de få ressursene jeg har, da. Kan vi jo se på nå, faktisk. Jeg kunne kanskje utvidet gården her, da. Det kunne jeg kanskje gjort. Nei, jeg kan egentlig ta vekk noe remse med her, da, så kan jeg putte gullerot og sånt i stedet for. Ok, her har vi electric furnace, macerator, extractor og en kompressor. Ok, det er akkurat sånn basic man trenger, og så er det batboxen. Jeg tror ikke noen legger merke til at jeg låner litt strøm her, tror dere det? Jeg tror ikke jeg går til noe spesielt. Hva er det her oppe da? Solar panel. Er det noe her inne da som kan være til nytte? Det er det jeg egentlig lurer på. Altså, hva er disse her gjør? Notebook? Nå skrev dagbøker her. Jeg lurer på at jeg sa det sist. Ja, men jeg kan se på dette her nå. Ok, jeg kan gå ned igjen. Men da ser ikke det ut som jeg trenger å lage til noen av maskinerne. Jeg kan bare bruke her nå. Er ikke sånn at extractor, den hjelper deg å lage til dust, og så... Ja, men da tror jeg gjør det, for jeg lurer på at jeg dobler en... Hvis jeg har en iron ore, så blir det til to iron dust, om jeg ikke tar feil, og det vil bli to iron bars når du putter inn i furnacen. Så tror jeg det skal gjøre det. Og så på en måte at jeg får litt mer ressurser av det lille jeg har igjen. Det går jo an. Og så kan jeg ta med meg litt ekstra mat, eller litt sånn gullerøtter og poteter, og så plante jeg i stedet for det som er der fra før. Kan jeg ta med cobberen, og så kan jeg ta med den. Jeg vet ikke om at denne er så veldig vits å ta med. Cobblestone, det var ikke det her jeg skulle ha noe par gullerøtter. Og så skulle jeg ha noe litt poteter. Jeg tror jeg tar 7, og så 7 av den. Sånn. Da kan vi gå bort igjen, og jeg må kanskje ha litt kull. Ja, jeg har på meg. Nice. Fordi hvis jeg dobler produksjonen, så kan jeg begynne å nærme meg å lage til litt ekstra. Jeg kan lage til andre maskiner, sånn som denne bending-maskinen. Det tror vi kan se på når vi kommer bort dit. Når jeg har fått sotte på... Oi. Det er BBZ, Trident og Adexio, Bjørn og Torstein. Jeg lurer på hva de styrer med. Kanskje vi skal si hello, kanskje? Sånn. Jeg lurer på hva de skal. Ok, jeg har satt et skilt ved siden av. Bygge et lager med sorteringssystem, Adexio og Trident. Så
Skal vi se, vi gleder meg til å se sortering. Sorteringssystemet. Men ok, da kan vi gå og gjøre det jeg skulle. Bum, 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 bum. Hva jeg skulle? Jeg skulle bort hit, ja. Her, hvor var denne compressor extractor jeg skal bruke? Nei. Nei, tydeligvis ikke. Furnace, master, scooping, det er dinna du Jesus. Ok, det går bare litt strøm på dette. Ok, det var det jeg skulle også gjøre. Det var ikke dinna jeg skulle ha disse to. Bum, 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 bum. Sånn. Kan vi fjerne litt her nå? Jeg føler at hvis det blir det samme om og om igjen, vet du, så blir det litt kjedelig. Jeg må spise litt. Bra at jeg tok med meg den ekstra. Og så her da. Sånn. Så har vi dyrket litt ekstra. Sånn, så vi har litt variant, sånn at jeg går an til å lage kanskje litt sånn, hva jeg skulle til å si, frokostblanding med dette her nå, med potet ved siden av, det smaker godt. Bare sånn som dere vet det. Smaker veldig godt. Det tok jo veldig lang tid dette her nå, men da kan vi gjøre det på den måten at vi putter den her, og så inn her, ikke sånn? Jo da. Oi, den jobber kjappere. Godt kjønt på en måte, lage til pipe, og så kan den gå ned her nå, altså kanskje litt større mellomrom, men at det, når der er ferdig, så tar han med seg den over til neste. Går ikke det annet å gjøre på en eller annen måte? Jeg lurer faktisk på at det skal være mulig. Jeg lurer på at jeg la igjen litt mat her, jeg kan gå og dele litt maten med Bjørn og Torstein. Kanskje den vil ha. Jeg vet ikke om at han skal bort hit og jobbe. Han var veldig langt nede. Jeg skal spørre han. Kanskje han skal trenge litt mat. Så han trenger litt mat. Skal vi se om han tar svaret. Skal vi se om han svarer da? Eller kanskje han er for opptatt av å snakke til meg, jeg har ikke peiling. Ja. Ok, jeg tror han. Ja takk, ok. Sånn. Løp og kjøp sånn, jeg sier. Sånn, nice. Men da har vi litt ekstra, pluss at... Jeg vet ikke at jeg driver å lage bort her borte. Ok, sånn, nice. Sånn, og så inn her. Det er så nice at man kan gjøre på den måten. Og så se hvor mye mer ressurser jeg har fått ut av etter. Ja, man får to. Jeg begynte å tenke. Faktisk, jeg har klart det. Lykke til med dere. Lykke til med byggingen. Blir det da. Ok, skal vi se. Boom, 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 copper begynner jeg få. Det er sikkert nytte. Jeg bare liksom... Jeg vet ikke hva... Det er vel til copper cable. Jeg kan søke på det bare for å ha gjort det. Kobber. Nei, ja, kobber. Nei, hvordan det skrives da? Med ko... Nå må jeg bare sjekke. Ja? Nei, jeg skriver med B-a igjen. Nå gir det mening. Ok, K-O-B-B-E-R. Ok. Cobber. Ok. Jeg forstår ikke mer på helt på dette, men ok, man lager copper, og hvis man lager copper
Cable, da. Så må man bruke rubber, det finner man. Ja, det er sånn, ok, det er sånn du får tak i ledninger. Altså at man bruker disse her nå. Det ble fleip sammenlignet. Dem skal være tre stykker. Og så er det seks stykker av rubber. Så er der borte, kanskje er... kanskje jeg skal... Oh, wow, 190 eksploderte opp. Jeg blir angrepet. Jeg skulle liksom skrive til... kom igjen. Sånn. Ja. Boom, ja. gå vekk. Jeg liker ikke dere. Kanskje jeg må passe på litt på creeperne. Jeg vil ha XP'en. Takk. der også. Der nå. Men det er bra at jeg slapper å bruke kuller da. Nå begynte jeg å få litt angst på at det kunne vært creeper her. Kanskje jeg skal gjøre sånn. Det er en creeper i nærheten. Men jeg ser ikke han. Eller kanskje han lusker bak i trærne. Jeg vet ikke. Men kanskje jeg skal bruke noe annet nå. Nå vil jeg ha iron. Sånn, og så der. Kanskje jeg skal gjøre noe nytt litt grann nå. Dette kan jo bare stå og gå. Ok, men da ser det ut som jeg kan gå tilbake igjen til hjemmet mitt. Jeg lurer på å fortsette nede med maskinerommet, men ikke sikker. Jeg vet ikke om at du kanskje har veldig lyst til å se det, men jeg kan se på litt her fremme. Her så er vurder, eller tenk på at inngangen skal være. Jeg må bare lage til litt ekstra torsus. Sånn. Sånn at jeg kan lyse opp inngangen, at her skal det være inngang. Jeg må bare få vekk creeperen først. Gå vekk! Au! Gå vekk! Brr. Ok, sånn. Jeg skal få masse XP. Ok. Jeg må markere opp med en torch. Før noe. Oh god! Nei, glem det! Jeg skal ikke markere opp med en torch. Det skulle jeg gjort det, bare hadde gått bort og skremte Torstein og Bjørn, siden Bjørn skremte meg for en stund siden. Kanskje. Sånn, det var nært. Ok, det tenker jeg meg at inngangen bør være her. Sånn. Ok, jeg liker ikke Enderman, så er det der borte. Jeg har en spade. Jeg bare synes jeg hører noen komme her nå i en plass. Sånn. Ok, vi sier at inngangen skal være her, bare mye større. Den er creeper. Jeg må bare nødt til å ta den creeperen. Hopp. Ja, kom igjen, creeper. Sånn, du klarer ikke å ta mye, altså. Ok, altså, forestille. De har så veldig lyst til å gjøre... Jesus! Ok. Ok, glem det jeg hadde lyst til å gjøre. Ok. Creeper da. Du kommer ikke i nærheten av meg uansett. Altså, jeg vet ikke hvorfor du prøver en gang. Gå vekk. Dette ned i hullet igjen. Bli der. Kom igjen. Jeg tror veien bak meg nå. Gud, jeg vet hva denne creeperen har skremt meg. Sånn, jeg må dekke igjen hullet sånn at det ikke blir en sånn oversvømmelse her nå. Bang. Og så der. Sånn. Der har jeg stoppet den. Så må vi bare plassere opp det vi har igjen nå. Sånn. Og så får vi bare bruke dirt. Har ikke noe dirt der? Det var jo veldig mye. Sånn. Ja, sånn heter OK egentlig nå. Ok, inngangen skal være der nå. Og det jeg skulle frem til før det var noen som ville komme med en liten overraskelse, det er at jeg forestiller meg et eller annet sånt hode. Altså, forestill et skjeletthode. Og så inngangen er i munnen på en måte. Wow, det har vært stilig. Det tror jeg skal være... Jeg datt ned i hullet. Det tror jeg skal faktisk ta meg tid til å lage en gang. Hva dere synes om det? Det kunne ha sett stilig ut. Et skjeletthode. Så inngang med noe ekstra stash på, skulle jeg nesten til å si.
Stile. Oh, wow. Bra, ikke datt helt ned. Jeg tror det var noe sånn. Er det her det gikk ned? Au. Nei. Jeg tror det var her de hadde gått ned, og så gått den lange veien. Det her, det er store trær her borte. Jeg er så nysgjerrig på hva trær det er. Jeg vil bare ta denne creeperen her også. Ok, come on, creeper. Come on. Hopp. Å, nei. Ok, du får ikke spreng opp deler av fornøyelsesparken vår. Den er ikke her enda, men altså, kutt ut. Åh, sånn, ja. Jeg burde hatt med meg kost og brett og fått rydda vekk alt dette her nå. Rote her nå, av monster og sånt. Det skulle jeg fått gjort. Ok, her borte er noe rubber tree. Fancy. Det er ganske stort her da. Veldig stort. Dette kommer til å se bra. Sump. Det er et stort hav her. Wow. Forestiller vi seg. Den gangen jeg bygger skuta mi og kjører utover her med skuta. Wow. Jeg klarer liksom å forestille meg det liksom. Det har vært så stilig om at jeg hadde fått til. Wow. Det tror jeg skal få til. Jeg skal ha lag med den fine båten. Dere kommer til å få sitte med hakeslepp med den båten jeg kommer ut med her også. Jeg tror jeg skal bli en av mine neste prosjekter. Jeg skal lage til en båt. Min egen båt. Wow. Jeg gleder. Wow, man kommer til å dø her hvis man hopper ned. Jeg må nødt ned og sjekke. Kanskje det er diamanter her nede. Ingen har sett dette her nå enda, så jeg tenker å være den første. Diamanter, hallo. Kul. Det var ikke meningen at jeg skulle begynne å mine da, men kan jo mine litt nå. Så har jeg i hvert fall gjort det. Hva vi har her da? Skeletten! Sverdet var veldig langt unna. Ok, dø. Der da. Vi må ha opp litt lys. Sapphire, ikke dette det kalles? Dyr på det. Jeg har ikke nok sterk med pickaxe. Jeg må nødt til å finne iron. Iron, hallo! Snakka. Det er liksom når jeg spør at han, så kommer han bare. Bare en, ja. Gull. Diamonds? Nei. Her nede har vi noe iron. Sånn. Sånn, der ja. Nå kan jeg sette i gang en furnace, kanskje. Så kan jeg få samle opp... Har jeg noe... Ja, jeg har med meg wood. Jeg begynte å lure på at det hadde gått uten wood. Crafting table. Sånn. Og sticks. Det var ikke det jeg skulle lage. Jeg skulle ha en furnace, men jeg må nødt til å ha noe stein til før jeg får gjort det. Sånn. Har vi nok da? 8, ja. Nice. Så har jeg nok på meg til å steike dette her nå. En sånn, og så der. Her har vi litt til. Kan ta det også. Sånn. Masse ting her da. Rubies! Wow. Nå har jeg gått rundt det, ja. Ja, jeg la ikke merke til dem. Nei da. Det var ikke så viktig for meg. Ok, to iron er nå. For den siste da, så skal jeg gå og få tak i seg greiene her. Den, og så... der... Hva er dette her nå? Gjelder... Utumd, tror jeg er noe sånt. Sapling. Ok. Det var litt spesielt. Jeg må ha sverdet der. Og så må jeg ha ny torches. Og så kan vi gå og hente rubisene og sånt. Nå har jeg gjort det jo.
bang. Dermed holder jeg sikkert på enda der borte. Se på mini-mapper da. Stilig. Det er sånn hvordan gangen ser ut og sånn. Wow. 6 rubies. Wow. Kanskje jeg kan gå og gi tilbake diamantene snart, egentlig. Uranium. Så her er sapphire. Nice. Men kanskje jeg skal snart begynne å finne veien opp igjen. Wow. Enda mer. Oi. Ja, dette skulle ha gått galt, dette her nå. Jeg kan ikke gjøre dette under vann. Jeg må ha en blokk å stå på. Jeg trenger en blokk å stå på. Der. Ja. Der har vi pickaxen. Sånn. Nice. Hadde vi noe her? Nei. Ikke noe som så interessant ut i hvert fall. Jeg ser at det er noe som fortsetter borte her nå. Jeg er så nysgjerrig at jeg må nødt bort og se. Der. Wow. Det var veldig mye, men det er Ruanium. Jeg hadde litt problemer med å uttale det ordet. Hva er dette her da? Nikolite. Det er det. Nice. Jeg gjenkjente den på en måte, fordi jeg har vært borte i Tacket før, da det var... Så jeg har litt kjennskap, men ikke så veldig mye. Hopp. Ok. Nei, men da burde jeg få finne meg vei opp igjen, men... Jeg skal komme opp hit først. Hopp. Sånn. Skal gå fort dette her nå. Hæ? Det var veldig lyst her. Ja, det var på grunn av denne. Der ja. Klart å finne veien ut igjen. Jeg har lyst til å utforske litt videre da, men... Skal nå se... Jeg må bare kikke kjapt igjennom her. Nei! Gå vekk! Gå vekk! Gå vekk! Dø! Sånn. Ok. Ja, men vet du hva, folkens? Jeg tror dette er greit for i dag. Så håper dere likte videoen. Om dere gjorde, så husk å gi den en like. Om dere vil se mer, så husk å abonner på kanalen. Så snakkes vi til neste gang, folkens. Captain Dimitar, over og ut. Husk å vise din støtte ved å trykke like eller abonner.